skal og så er det avtale med tre stykker da. Øvelsen. Du vil finne fram etter hvert, så vil du finne fram til veldig mange konsulenter. Og mer enn 20 år sikkert. Og du begynner å skru litt på, kanskje litt på tilgjengelighet i forhold til når prosjektet ditt skal starte. Og du har videre konnøkket, du gidder jo ikke intervjuer alle sammen. Så du må gå fra mange til kanskje til tre da, som er aktuell for intervjuet. Og da er det en grov seleksjon da, hvordan det foregår. Hva er det man ser etter?